Ok, hei hei! Nå er jeg tilbake i Norge. Og i dag hadde jeg tenkt å ha min USA-haul. Så ja, her er liksom litt av greiene. Så la oss komme i gang. Hei, og hjertelig velkommen til en ny video. Nå sitter jeg hjemme i Norge og har kommet hjem fra USA. Jeg kom hjem i går, så jeg er ganske sliten etter en så lang flytur. Men ja, jeg har hatt de mest fantastiske ukene noensinne, og ja, jeg har storkost meg masse og hatt det kjempefint. Men jeg har kjøpt en god del også, så jeg tenkte å lage en USA-haul. Og før jeg begynner på den, så vil jeg bare si at alle tingene jeg har kjøpt, har jeg kjøpt med mine egne penger. Og jeg har jo spart opp til den ferien her, så det er også ting som jeg har kanskje, jeg vet ikke om jeg har fått med meg alt. Men hvis jeg glemmer å vise det i denne videoen her, så kan jeg bare eventuelt vise det i en annen video. Og så er det noen gaver også som jeg har kjøpt, så ja, hvis du har sett sånn poser eller noe som ikke er med i videoen. Så ja, jeg tenkte å begynne først med sminke, så klær og så sånn random ting. Så ja, da er det bare å starte. Ok, da tar jeg bare den første tingen jeg ser, som er en pose fra Ulta. Ja, la oss se. Her har jeg kjøpt koster fra Bioteknics. Så ja, kjekt å ha. Så har jeg kjøpt masse øyelipper. Jeg tror jeg har en til et annet sted. Men jeg vet ikke helt hvordan det er. Men de her er i hvert fall ganske bra. Det er det eneste merket jeg bruker fra falske øyelipper. Så sånn tenkte jeg i hvert fall. Så fikk jeg med en sånn gelkrem. Den her har jeg vist allerede, tror jeg. Sånn mini razor. Bare for sånn travel size. Så har jeg kjøpt en mascara. Og så har jeg kjøpt den shaving creamen fra EOS. Her var den kiste, vet du. Ja, flere sånne vipper. Det her er veldig drøye, men jeg bare, hvorfor ikke prøve dem? Så og det var det for Ulta. Meste jeg ser er Sephora. Her har jeg kjøpt en concealer fra Too Faced. Ja. Og så er den i fargen Fair. Meste jeg har kjøpt er en vannfast mascara fra Too Faced, som heter Better Than Sex. Det er den, jeg har den samme i vanlig, bare uten vannfast, men den her var til god nytte når jeg var og badet og var med bassen og sånn, så neste er et palette. Så ser sånn her ut. Oh, det er så fint. Og det er også fra Too Faced. Ja, sånn ser det ut i hvert fall. Ta-da! Her er alle fargene. Jeg vet ikke hvor mange farger det er. Kanskje står det på baksiden. 30. 30 øyenskyggefarger her. Og så har du sånn stort speil her, som jeg er veldig fornøyd med. Så ja. Og så er det et nytt palette. Ja, dette her er fra Anastasia Beverly Hills. Det heter Modern D. Resistans. Moderne resistansen. Der har vi det. Ok. Så det her er veldig populært blant folk. Så jeg tykte også det var vakkert. Så også bare følge med en sånn liten børste til å ta den på. Neste jeg finner er Lush. Det er vel ikke akkurat sminke, men ja. Jeg kjøpte den her.
en honning-lipscrub, som skulle visst være veldig bra. Så kjøpte jeg den body-scrubben her, som heter Rub Rub Rub. Så... ja. Sånn ser den ut. Lukter... Lukter godt? Den lukter godt? Ja. Neste er kanskje ikke akkurat sminke det heller, men det går jo for kropp og sånn hud, I guess. Så, ja. Jeg var på Bath & Body Works. Og der kjøpte jeg blant annet min årlige innkjøp. Og min årlige påfyll med... med antivakker. Ok, vi går raskt igjennom. Japanese Cherry Blossom. Peach Bellini. Beautiful Day. Gold Digger. Og til denne kjøpte jeg en sånn der liten ting som, kan, som man kan ta på veska. Baywatch. Warm Vanilla Sugar. Cucumber Melon. Watermelon Lemonade. Og til slutt min favorit. Black Cherry. Og så kjøpte jeg en sånn her. Som er sånn man setter i bilen. Og så kjøpte jeg disse her til å få den til å lukte. Så jeg har den i Watermelon Lemonade, Vanilla Bean, Mango Dragon Fruit og Beautiful Day. Problemet med det her er at jeg kjøpte den her til en bil, men ja, jeg har ikke førerkort ennå siden jeg er 17, og jeg må bare skaffe meg en bil først. Så, smart. Ok, det var det jeg hadde på kroppen og sminke liksom, tror jeg. Så da går vi videre over til klær. Første posen jeg ser er den her. Og den har en kvittering i seg. Den her har ingenting fordi jeg har på det kjøpte, så. Jeg kjøpte den buksa her, så det bare står sånn. Polo på, og så, ja, hvit, deilig joggebukse. Ja, jeg fikk det en liten trial også. Og over til neste. Vi kan ta den her, da. Nei, var på Disney Springs. Da fant jeg denne t-skjorten her, som står I'll be your mini. Ja, så det her er sånn t-skjorter som hører samme... en annen. Så kjæresten min har en som står I will be your Mickey på. Så jeg kan legge inn et bilde her nå. Hvor vi har det på. Så ja. Hvis det var litt søtt da. Da ser jeg den posen her. Den folk kan også få. Jeg har kjøpt et par yoga pants som ser sånn her ut. Den er bare sånn blå her i livet. Så har den en liten sånn hund på seg. Og så står det pink der. Og og pink her. Og så er det sånn via pen. Så kjøpte jeg et par joggebukser til. De her er grønne. Og så står det bare pink, pink, pink på siden. Og har den en sånn lomme på rumpa. Og så er de bare via her også. Siste jeg kjøpte der var denne hettegenseren. Så står det pink foran her. Next. Jeg kan fortsette på Victoria's Secret greier. Her. Her er egentlig... jeg kan egentlig bare ta alt i en igjen. Fordi undertøy. Og mer undertøy. Det er sikkert ikke så veldig interessant å sette undertøy. Det skjønner jeg godt. Neste jeg fant var Calvin Klein. Der har jeg igjen masse undertøy. Man trenger undertøy, jeg må ikke. Og så kjøpte jeg en bare basic svart t-skjorte som det står Calvin Klein jeans på. Og så kjøpte jeg et håndkle som det står Calvin Klein. Ja. Yeah. Neste kan jeg egentlig bare grabbe den haugen her. Først. Denne solhatten.
hvor det står Do not disturb. Så kjøpte jeg et par hvite bukser på en butikk som heter Charlotte and Russ eller noe sånt. Jeg vet ikke om jeg uttaler det feil, sorry for å gjøre det, men igjen, hvite bein. Så er det bare sånn knapper i rumpa. Så kjøpte jeg en sånn gul crop top. Så er det sånn et i ryggen. En shorts. Det er sånn flowy. En topp. Og så en til topp. Og så en sånn i ryggen. Alt det var fra Charlotte and Russ. Og så var jeg på en sånn Cocoa Beach souvenir shop. Og da fikk jeg med meg den shortsen her, hvor det står sånn lifeguard, og så står det lifeguard på rumpa, og så Coco Beach nederst. Og så kjøpte jeg denne badedrakten her, som er sånn åpen i front. Jeg vet ikke helt hva butikken het, den jeg kjøpte den her i. Den hadde litt sånn... Jeg tror ikke det er noen populær butikk eller noe sånt, men jeg bare synes den her var fin i hvert fall. Og så er den sånn her ryggen, litt vanskelig å se. Men ja, kryss i ryggen. Abercrombie & Fitch. Her kjøpte jeg et par sorte shorts. Som ja, er skikkelig deilig og flowy, og så har den bare sånn silkesløyfe her foran, og så en lomme bak. Så kjøpte jeg et par hvite joggebukser, hvor det står et eller annet Abercrombie-greie her. Så den bare helt plain. Den her er faktisk sånn i beina. Og så har den en lomme bak. Og så til slutt kjøpte jeg denne bikinitrusa her, som har sånne gulldetaljer, og så sånne her på siden. Dumt at jeg ikke fant toppen, men det får gå. Men da kan vi gå over til sko. Da tar jeg de skoene her først. Sånn ser de ut. Det er bare sånn, ja, litt sånn skinne. Jeg vet ikke hva slags farge det her er egentlig. Kanskje litt sånn sølvbrun. Ja, men jeg synes de har veldig fine i hvert fall. Så er de fra det merket der tydeligvis. Jeg vet ikke hva slags merke det er, men ja, jeg synes de er fine i hvert fall. Neste er de skoene her. De er bare sånn lave sånn boat shoes nesten. Og så er de fra Coach. Neste er disse flip-floppene her. Jep, de er fra Kate Spade. Og så har de bare sånn her. Detaljer foran. Ja, neste kjøpte jeg meg noen hvite sneakers. De her er fra Nike. Så jeg har noen som ligner på de her. Men jeg likte de her fordi de hadde sånne der blomstermønster på seg. Så... ja, og man trenger alltid noen basic hvite sko. Neste er litt høyere enn joggesko. Så kjøpte jeg disse skoene her. De er fra Charlotte & Russ. Så går det an å knyte de her bak. De her kunne jeg klev uten. Så kjøpte jeg meg et par vinterskoer. Ja. Sånn ser de her ut. Her er det sånn gulle detaljer på toppen. Så er det sånn sløyfe bak. Ja, synes de her var veldig søte i hvert fall, så nå er jeg klar for vinteren også. Og så kjøpte jeg et skopartil, som ser
Det er også bare basic, hvite, sånne sko som går til alt. Så ja, veldig fornøyd med de også. Ja, det var alle skoene jeg kjøpte. Så da går vi over til ting. Jeg var innom Yankee Candle, og der fikk jeg med meg verdens beste dufter. Eller den her i hvert fall, den her. Den lukter så godt. Det er American Home. American Home Homemade Pumpkin Pie. Og den her. Det lukter som det lyset som stod inne på badet. Den jeg kalte for en hel bakegate. Det lukter. Jeg skulle ønske jeg kunne dele lukten og bare sende det, men liksom. Ja, det lukter helt fantastisk. Så kjøpte jeg det lille lyset her. Det er peppermint bark. Det er mer sånn for sånn vintertider lukt. Den også lukter veldig, veldig godt. Så ja. Og så filmet jeg et sted som heter Old Town Orlando. Og der var det noen sånne der tema-butikker og sånne der. Så der fikk jeg med meg de her. Disse fine fruene. Her er et 4-set glass med Breakfast at Tiffany. De blir fine å ha når jeg flytter ut. Og så var jeg innom Michael Kors igjen. Og da fikk jeg med meg denne lommeboken her. Det er bare sånn liten lommebok som man har småpenger i, og så kan man ha kortene sine der og ja. Så den er fin også. Så var jeg innom Swarovski, og her fikk jeg med meg en liten ring. Der. En liten perlering, som jeg synes var veldig fin. Så. Og alt som er oppi den Target-posen her, har jeg bare samlet fra overalt, egentlig. Så litt forskjellig hvor de tingene er fra. Den her. Den bare er kul, ok. Så kjøpte jeg en Starbucks-kopp. En liten minispray etter man har vært på offentlige toaletter. Jeg kjøpte en notatbok. Det her står et eller sånn dreaming, dreams, exciting greie på. Og så har jeg ganske crazy drømmer, så jeg tenkte bare skrive ned drømmene mine i den her, hvis jeg kommer på noe sykt. Kjøpte jeg den her, Fashionista at Work, som man bare steller på kontorpulten sin, eller wherever, whatever. Kjøpte jeg et fotoalbum. Jeg kommer til å fremkalle alle bildene jeg har tatt nede i USA. Og forresten så har jeg også lagt ut noen på Instagram, så jeg kan legge Instagramen min her. Så du kan sjekke ut om du vil. Så ja, de kommer til å ende opp i den her. Så kjøper jeg de to her. Det er bare sånn som lukter godt, så man bare legger steder. Det er noen som legger det mellom klærne sine i kleskap, for eksempel, for at ja, for at det ikke skal lukte sånn innested og sånn, så ja. Så jeg har kjøpt noen ansiktsmasker, bubble mask, Hawaiian detox, grapefruit, cotton og golden hydrating mask. Så har jeg kjøpt meg de her. Ja, synes de var litt søtte, så ja. Og så en fluffy hårstrikk. Har vi gått over malt? Har vi det? Ja, det tror jeg. Hvis du har klart deg gjennom hele videoen til hit, så applaus for deg. Det var alt jeg kjøpte i USA. Igjen, tror kanskje jeg har glemt noe, men da tar vi seg det. Jeg er fortsatt ganske jetlagd etter flyreisen.
Nå er klokka her 11:45, som vil si at den egentlig er 17:45 for meg. Så kommer det til å ta litt tid å komme seg inn i rytmen igjen. Så ja, nå skal jeg bare være hjemme og slappe av. Og så til neste uke igjen så reiser jeg til Danmark, så da kan jeg filme det også. Men i hvert fall så håper jeg at du likte hånden min, og så ses vi kanskje neste. Så, ha det bra! Beste sjokoladen i verden.